Okay, that ain't gonna be drama, folks. Wait, what's the word? Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire by the fire brigade. Hell, our souls tonight, we're losing, losing this fight. Hva tenker du om planen? Det er bare her hjemme. Ja. Vi tenkte kanskje å høre på Coop på skolen vår, men jeg vet ikke helt. Hva om vi skal ta bussen da? Ja, vi skal kanskje ta bussen, vi har cash money flow, you know, bro. Litt vis money. Sånn da, vi har ankommet Coop, men nå må vi bare finne det. Nå må vi bare finne det. Jeg vet det. Da må vi bare finne det. Ok, jeg tror det er her. Tipper det. Jeg har litt. Det smarteste vi kan gjøre nå er egentlig bare å vente til det ikke er så mange, eller sånn vi bare hopper på det beste. Det kommer til å bli vanskelig, folkens. Jeg tror han der har trua på oss. Hva har du å si til det du skal gjøre? Dårlig idé, for det er rett og kassa. Look at this dude. Wait till you see the no. Ja, folkens. Det var det Miranda gikk inn i eplejus-fort, kan man kalle det. Ja, for jeg kunne nesten ta toalettpapir igjen, men så begynte jeg på hodet nå, så jeg klarte å stalle igjen. Ja, det var da den videoen her, folkens. Ikke så meg. Så vi fått en toalettpapir-fort. Det var et eplejus-fort, men... Og det var faktisk overraskende tunge lepper på eplejusene, så det var veldig vanskelig å få plass. Jeg finner meg litt noe. Altså, akkurat da Miranda skulle gå ut, så kom det en mann med barnet sitt, så han så skikkelig sånn der «Why are you doing, mate?» Og så de butikken de følte med på, så vi skulle begynne å vante toilet paper, men... Jo, men det ble rett i klassen, eller sånn. Nå, shit da, det var det jeg sa i sted. Ja, det gjorde jeg.